Nej, det er episk. Nei, det er ikke så lenge her. Faen, jeg står i mikson med så mye. Ja, det er rød. Mår du gå skiv? Ja, shit, det er vondt, ja. For å bare rasse her hytta, det er først for meg nytt ski. Og så fikk jeg jo med en stav etter kvart, da. Så gikk jeg jo med andre knekte ski inn til mål, da. Det er nesten du, sånn at du håper at folk ser hvor jævlig det er. Så kan dere gi meg en ski, da!